Du er det vakreste jeg noensinne har sett, Line. Nei, vet du hva? Du gifta deg i går, Knut. Du er redd, du. Det er veldig mye som står på spillet igjen. Veldig mye. Fint i San Francisco nå for tiden. Skal jeg være redd, Juni? Kan jeg friste deg med et tilbud? Dette blir for dumt. Kom og legg deg her. Knut, ja. Nå må du holde opp. Jeg hadde aldri tenkt sånn en gang. Hvis jeg hadde visst at han hadde vært forlovet, så hadde jeg aldri ligget med han. Det er jo ingen her som ønsker å se at du driter deg ut for den forsamlingen der. Eddie? Hva feiler det deg? Hva slags diagnose har du egentlig? Hæ? Yeah. Er du besatt av Pelle? Hvor tjukk i huet går han å bli?